Bra! Bra! Bra sånn! Kjempebra! Ja, bra! Å, så flink! Å, så flink! Flinke gutt! Ja, kjempeflink! Ja. Kjempebra! Og så bra! Åh! Flink gutt! Og så flink gutt! Ja! Åh, bra skjedd! Åh, så bra! Ja, bra! Kjedde! Hæ? Det var ikke slutten her. Sånn, her. Ja! Ja, der var han! Og så...